Året er 2001. Nederland blir det første landet i moderne tid som gjør det lovlig med homofile ekteskap. Silvio Berlusconi blir statsminister i Italia. Tony Blair vinner valget i Storbritannia. George W. Bush blir president i USA. Og Kjell Magne Bondevik starter på sin andre periode som statsminister i Norge. Mobilnettet oppgraderes til 3G. The Lord of the Rings, The Fellowship of the Ring er størst på kino. Sega gir seg som konsolprodusent. Destiny's Child herjer på hitlistene med albumet Survivor. Romstasjonen Mir tas ut av Orbit. Kronprins Håkon og kronprinsesse Mette Marit gifter seg i Oslo domkirke. The Twin Towers raser sammen i New York City. Og den 23. oktober 2001 lanserer det britiske spillstudioet DMA Design et spill som snur spillenes verden på hodet. Velkommen til denne pilotepisoden av podcasten Git Gubb, hvor vi skal ta på oss mimrebrillene og se tilbake på store spillbegivenheter. Mitt navn er Rune Fjell Olsen, og jeg har holdt på som spilljournalist lengre enn noen andre i Norge. Med unntak av en fyr, ta vel imot kveldens andre programleder, Jon Cato Lorentzen! Tusen takk, takk. Det er veldig hyggelig å kunne lage en podcast sammen med deg, Jon Cato. Vi har jo vært i podcaster sammen før, og ikke minst snakket mye sammen i diverse sammenhenger, men nå har vi vårt eget konsept, liksom. Ja, jeg var jo fast i Level Up som bidragsyter, men dette er første gang vi på en måte lager noe sammen. Ja, det er akkurat det jeg også tenkte på, og da, du var jo den første jeg vurderte, da jeg tenkte, vet du hva, jeg har lyst til å sette meg ned, og når man blir så gammel, ikke sant, rundt 50 og sånt, se tilbake på hvor vi kommer fra, og så hvordan spilljournalistikken var for lenge siden, hvordan spillmedia var, ta for oss noen av de største utgivelsene som både som vi har vært med på, men kanskje også etter hvert ting som kom før vi startet også. Ja, vi to var jo med fra den spede begynnelsen. Det var litt som skjedde før. Det var en avis som het Datormagasin, fordi den var egentlig svensk, men den kom i norsk utgave også. Det var en journalist der som het Jonny Niska, som jeg tror han var den første som skrev sånn ordentlig norsk spillanmeldelse. Det var også sånn hjemmedata og noen sånne blar, men det å få spilljournalistikken på en måte mainstream, altså på forsida av Dagsavisa og som kulturstoff, der tror jeg vi to var med fra starten. Det kan nok tenkes, og så hadde vi jo Spider da på NRK. Ikke minst. Rest in peace, Erik. Rest in peace. I gamle dager så hadde jeg også en arch nemesis, og det er ikke noe jeg bare sier, det var litt sånn, vi konkurrerte skikkelig, men vi var også gode venner. Mens Jon Cato og jeg fortsatt holder på med disse dataspillgreiene her, så forlot denne personen spilljournalistikken for mange år siden. Vi henter ham tilbake igjen i kveld. Tidligere Dagbladet spillsjef Snorre Bryne. Hei på deg, Snorre. Hei, hei. Det er hyggelig å henge med deg igjen. Jo, takk i like måte. Etter at du ga deg som spilljournalist, så har jo ikke vi hengt så mye sammen. Nei, vi har ikke det. Det har vi ikke, men fra sånne ukentlige lanseringsfester til nesten ingenting. Det tenker jeg, har dere noen gang vært sammen uten promille? Det er de joggeturene ja, våre, ikke det? Joggeturene, ja, korte perioder kanskje. Det var ikke så ille da, Jon Cato, det var ikke så ille. Men det er hyggelig, veldig hyggelig å se deg igjen. Enig. Og du var den andre jeg tenkte på, når dette konseptet her begynte å liksom skrangle rundt inni hodet mitt. Så jeg er veldig glad for at du hadde lyst til å være med. Jeg måtte jo bli med på dette. Nøst opp i gamle tråder. Da du ga deg som spilljournalist i 2012, så var det jo et ganske stort skifte også. Da var det sånn at jeg skjønte jo at hvis jeg skal fortsette med dette her, så må jeg begynne å tenke på YouTube og podcaster og sånne ting. Du nevnte for meg tidligere at du er glad for at du ga deg rundt da. Ja. Jeg begynte å ane at vi kanskje kom til å gå i litt forskjellige retninger. Når, liksom, vi reiste til typ E3-messen i Los Angeles med hvert vårt tape-drevne videokamera, men så begynte du med stativ
og lang ledning og stilte du deg foran kamera og da tenkte jeg nei, dette ikke for meg nei. Men jeg litt nysgjerrig, Snorre spillinteressen din var vel ikke bare fordi du jobbet med det I Dabla hva spiller du nå? Spiller du? Du fortsatt en gamer? Nå spiller jeg kanskje jeg spiller ikke like mye men det ikke like tvangsmessig Det ikke deadline-drevet, utgiverpreget repertoar, men det de tingene jeg har lyst til å spille, og de tingene sønnen min på 11 har lyst til å spille, og det ganske gøy å ha den rollen, som en som prøver å introdusere ting han ikke interessert I det hele tatt. Det sånn, du, han følger etter meg alt, vet du. Jeg også en sønn på 11. Sånn var det alltid I gamle dager også. Det gjorde jeg nå, så kom Dagbladet etter, ikke sant? Rett etter. Rett etterpå. Altid foran. Altid foran. Nei, men hva det du spiller, når du spiller for bare deg selv? Nå spiller jeg Baldur's Gate 3, og så spiller jeg utrolig mye Yoshi med mine to tvillingdøtre, og så spiller jeg Paper Mario med mine tvillingdøtre, og så prøver jeg å forstå Roblox. Ja, jeg forstår heller ikke Roblox. Nei, det vanskelig. Ja, det det. Vi jo samlet her I dag for å ta for oss det som kanskje var den første virkelig svære, svære greia som eksploderte inn I vårt felt da vi holdt på. Og det var det jo ingen som trodde på forhånd. Vi hadde jo hatt Grand Theft Auto 1 og 2, som var sånne top-down opplevelser. Og så kommer da Grand Theft Auto 3 I 2001, oktober 2001. Litt ut fra ingenting. Hva husker du om den faktiske lanseringen der, Jon Cato? Ja, jeg jobbet jo I en butikkjede da, som heter Akersmik. Det noen som husker Akersmik? Ja, det var litt labert. Men greit. Jeg var faktisk innkjøpsansvarlig for spill. Og GTA 1 og 2, det solgte vi masse på 90-tallet på PC. Men det var litt sånn sært kultspill, på en måte. Det var sånn top-down. Du kunne kjøre over Hare Krishna, følge, du kunne sledde over de. Det var litt sånn... Det var ikke mainstream. Det var ikke noe svær story, det var ikke cinematisk, det var ikke noe sånn. Det var et kultspill, rett og slett. Og så GTA 3 tenkte jeg, ok, det skal komme på PlayStation 2, som var formatet da, og kjøpe inn 10 stykk. Se hvordan det går. Fordi det var ikke noe hype på GTA 3, og det hadde et sykt fint cover. Det var sånn helt hvitt cover med en sånn tegning midt på. Veldig estetisk, pent cover. Kom I butikken, jeg pakket det opp, satt det ut I hyllen, og så satt jeg det på demomaskinen. Det kom jo ingen og kjøpte det, men folk på den demomaskinen stod og lo, hadde det gøy, gikk bort. Hva det de holdt på med? Jo, de stod med baseballkølle og bare slo og slo og slo og slo på en sånn kar som lå livløs på bakken ja. Og lo. Og så bare, ok, her det et eller annet. Neste gang jeg gikk bort og så, da drev de og kjørte på fortet, eller de hadde stjelt en ambulanse, eller hver gang jeg gikk og så på den demomaskinen, så var det et eller annet nytt de drev med, som de sto og smilte av. Så jeg skjønte, her var det noe, fordi spillet begynte å selge, og det begynte å selge sånn jevnt og trøtt, så jeg bestilte 20 nye, ikke sant? Vi nærmer oss slutten, ok, bestilte 20 til, før uka var omme, ok, få 40 av det. Nei, nå vi tom på lager. Fordi også distributøren, som da heter KE Media, betyr ingenting for dere her, for oss, betyr mye for oss. Så betyr det masse. De hadde ikke forutsett dette I det hele tatt. De hadde tatt inn på lik linje med en høv med Acclaim. De hadde vel Acclaim. De hadde masse drittspill også, ikke sant? Du måtte være litt varn og drev butikk på denne tiden, for du ville ikke brenne inne med drittspill på lagret som ingen ville ha. For de måtte du nedprise og selge med tap og sånn. Så de hadde ikke forutsett denne suksessen. Og det tror jeg ikke de utgiverne I England hadde heller. Så det var virkelig en sånn der... begrepet viral fantes ikke her, men det var et spill som solgte av, på grunn av word of mouth. Altså jeg tror GTA 3 fikk vel 6 av 10 I Edge, som var liksom det ledende kulturbladet for spillanmeldelser da. Jeg tror til og med Edge misforstod det spillet når det kom. De reviderte den anmeldelsen og sa, det skulle egentlig være en 8-er eller noe sånt. Det noe av det flaueste sånn der PFU uttalesen jeg har lest. Men dette to, det overrasket alle, fordi det var litt, det kom fra ingen sted sen. Definerte en ny sjanger, third person open world, immersive, alt mulig.
Ja, mitt første minne var egentlig... Jeg hadde heller ikke sett noe særlig av dette spillet på forhånd. På den tiden så hadde vi en sånn dobbeltside i papiravisen VG, hvor jeg og Frode Haugen anmeldte spill. Så han kom på en måte til meg da, med sine anmeldelser, og så satte jeg det sammen og leverte det videre. Og han kom da med anmeldelsen av Grand Theft Auto 3 og Ternekast 5, og var sånn, det spillet her kommer til å skape litt reaksjoner altså. Det spillet her kommer til å få masse reaksjoner, Rune. Veldig bra bergensk. og da, det tok jo ikke lang tid heller før han hadde rett. Men det tok lengre tid enn det ville gjort i dag. Å ja. Fordi det er et eller annet med det at ting går litt av seg selv og sånn, og så kommer det noen, og så skal de begynne å peke fingre og forby. Mm. Da begynte det å smelle. Ja, for det var ikke uten grunn at jeg nevnte at vi hadde Kjell Magne Bondevik som statsminister i Norge på den tiden. Men det tok 3 måneder ja. Fra det ble gitt ut til jeg var tilbake og leste litt på nett. Det nettopp. Var først ved årsskiftet fra oktober-launchen ja. At folk oppdaget det sånn virkelig, tror jeg. Ja, jeg tror ikke det var så veldig langt etter lanseringen jeg spilte det for første gang, og det gjorde jeg sammen med kulturminister Valdia Kjærstad Haugland. En gang tabloid. Ja, det, så jeg tok jo med meg en fotograf da, og en Playstation og spillet opp til kulturdepartementet, og satt meg ned for å vise da, Valdia Kjærstad Haugland etter spillet. Nå husker jeg ikke om det var over nyttår, eller om det var rett etterpå også. Men... Det var jo en veldig sær opplevelse, for jeg kunne jo ikke dette spillet. Jeg visste jo hva man kunne gjøre da. Så jeg fant jo bare frem et balltre, og så slo ned en person, og så tråkket i blod, og det ble blodspor og sånt. Og så var det en saien, hun sa, «Oi da!» Og så sa jeg, «Ja, ikke sant?» Men da startet jo en slags kampanje i Norge, hvor det kom ganske mange stemmer som ønsket å forby dette spillet her. Det ble trukket fra... hvilken kjede var det igjen? Det startet en kampanje. Det som er litt gøy her, ikke sant? Fordi GTA 3 kom i 2001, Vice City kom året etter i 2002. Ja. Altså, vi er fortsatt i den tida der... Vi kan lage et AAA-spill på et år. Det er ikke sånn som nå, der du trenger 6-7 år for å liksom få det opp på den kvaliteten som vi forventer fra et sånn type spill. I tillegg så var det også det mest solgte spillet i 2001, med 2 millioner eksemplarer. Mm. Nå hadde vi et spill som ble gitt ut på 1. april, en sånn tullespill på Steam, som hadde 6,2 millioner nedlastninger første døgnet. Så det ble stort gradvis, og det bygde seg opp mot Vice City, og sammen med dette spillet så kom denne voldsdebatten, som egentlig hadde ulma i mange år, og den hadde rot i både film og spill og bekymring for barn og unge som blir eksponert for disse tingene. Og det var jo da Valgjer Svarstad Haugland, som du nevnte, men også Laila Dovøy, som var barne- og familieminister. Og der var det noen kommersielle aktører som hev seg på, som i dag heter Power, men da heter Expert, dette skal vi sko oss på. Så det var vel egentlig ikke før Vice City kom, og Manhunt, som også var et spill fra Rockstar, som ble kontroversielt, at Expert gjorde en stor greie. Nå er vi fjerner disse spillene fra våre hyller. Men da hadde de jo solgt disse spillene i flere måneder allerede, så de hadde jo fått masse inntekter fra dem. Så det var, jeg husker jeg var på den pressekonferansen med Expert og Laila Dovøy. Ja, jeg var også der. Det var en selsom opplevelse, men det er veldig sånn, slå seg på brystet og være ansvarlige voksne som skal beskytte ungdommen mot disse tingene. Jeg satt for å forberede meg til denne podcasten, for det begynner å bli fryktelig lenge siden vi holdt på med de greiene der. Det er jo 2001 vi snakker om, og det lille som er igjen av arkivmaterialet på nett, viste jo at på det ene året fra GTA 3 til GTA Vice City, så var det en enorm dreining også i hvordan vi skrev om spill. Det første, jeg begynte å jobbe i Dagbladet i... Ja, første anmeldelse hadde jeg på trykk, spillanmeldelse. Jeg begynte å jobbe litt før i nyhetsavdelingen, men jeg kom inn med min første anmeldelse i starten av 2001. GTA 3 ble det ikke skrevet så mye om inntil den voldsdebatten kom ved nyttår. Og så,
i løpet av det året fram til Vice City kom, så var plutselig vår rolle som spilljournalister ganske fundamentalt endret fra å være de som dekket til og kanskje mene noe litt mer og sette kanskje skapene litt mer på plass. Og det nyansere. Nyansere, som det også heter. Og brått så ble vi også eksperter på voldsforskning og hvilken påvirkning dette hadde på barn. Ja. Da kanskje vi var med på en debatt for mye av og til, men det oppstod veldig mye akkurat i de årene der innenfor vårt lille yrke. Da. Ja, også, hva vi skulle gjøre og være. Ja, ene siden jo det du snakker om, at vi skulle på en måte sette den type opplevelse litt i kontekst for et veldig generelt publikum. Men en annen side jo dette med underholdningslanseringer, også impact på et publikum og i samfunnet generelt, hvor stor ting blir og hvor mye oppmerksomhet det er. Folk og mann av huset tar seg fri fra jobb for å spille disse spillene. Det startet jo egentlig litt rundt der, med den type lanseringer som traff et mye bredere publikum kanskje enn det hadde gjort før. Og da det ikke tilfellig med GTA 3 som tema i dag. Nei, og for å, vi var jo litt inne på det, men mine minner om dette spillet er at det egentlig ikke var så veldig bra. Altså knotet å spille, kontrollsystemet, litt sånn halvveis, halvslapp humor. Jeg var ikke helt happy med selve spillet. Men teknologien, også den følelsen av å være til stede i en virtuell verden, det var virkelig starten på noe. Ja, men det var også den der... At du med å skape historien, fordi hvis du vil, så bare, vet du hva, akkurat nå så gidder jeg ikke å reise til det punktet, eller det punktet, og få en eller annen cutscene, og få et eller annet, jeg skal kjøre dit og drepe 20 stykk, og så skal jeg ta en bil og kjøre dit. Akkurat nå så har jeg bare lyst til å leke, altså en time med å avreagere. Jeg har lyst til å dra til en park og skyte et par folk, eller jeg har lyst til å stjæle denne ambulansen og være ambulansesjåfør. Altså det ga deg en sånn type frihet til å definere spillopplevelsen din og lage din egen historie som ingen spill hadde gjort før det. I 3D. I 3D, ja. Ikke sant? Og jeg spiller jo fortsatt Red Dead Redemption 2. Redemption 2 for meg er det ultimate innen det å skape dine egne cinematiske personlige opplevelser, fordi det spillet er så rigget til å bare leve og eksistere i den verden, og du må være nitidig og nøye, og du kan slå hesten i stedet for å stige på den fordi du trykker på feil knapp, så du må være litt nøye, du må være litt påpasselig. Men når du er det, når du godtar de premissene, så altså Rockstar er ekspert på det å lage verdener som du bare kan leve og eksistere i, og definere deg selv, eller din egen opplevelse i. Og det her var liksom startskuddet på det. Du så glimt av det at du trenger ikke å følge historien her. Bare ta en bil og kjør et sted og gjør hva du vil. Mm. Hvor viktig tror du dette spillet var for PlayStation 2-suksessen, Snorre? Ja, det var... Så superviktig, det å Vice City etterpå. Det var jo noen få definerende spill som virkelig lå lenge på listene, som gjorde at du måtte ha den konsolen. Det var ikke før lenge etterpå at Xbox kom på banen og fikk innpass. Det var jo, jeg husker en greie på E3-messen også med tatueringen på skulderen til Xbox-sjefen, da de endelig skulle få GTA. Lunten etter. Men, akkurat nei. Som Dagblad. Du, vi må tilbake til det der, for vi spilte på lag, ja, vi gjorde det noen egentlig vet. Ja, vi gjorde det. Det spillet i Akersgata, det er en egen episode nesten. Jeg er helt enig, og jeg liker bare å tulle litt med det. Ja, jeg synes det stikker fortsatt, jeg merker det. Han hadde litt flere lesere i papiravisen, så han fikk alltid de kneppe mer eksklusive intervjuene. Det var det som stakk. Nei, det er én slott til Shigeru. Det ble meg det da. Men, ledig plass på Playboy Mansion. Hvem var det som fikk den når Playboy in the Game kom? Det var vel meg det også. Ja. Og som gikk ut i streik dagen før de skulle på Playboy Mansion. Jeg skyndte meg tilbake til hotellet i Los Angeles etter å ha vært på Playboy Mansion for å lage og levere saken. Og hadde skrevet den, og bildene var klare til opplastning, og da fikk jeg en telefon om at du er i streik, så bare lukk PC-en. Egentlig så bør jeg dra hjem, sa de.
Men jeg fikk aller nådigst lov til å bli værende i Los Angeles da, i tilfelle streiken over på kort tid, ikke sant? Det var bittert også. Men det sier litt om yrkesstoltheten vår. Det ikke det at han var på Playboy Mansion, men det det at han ikke fikk publisert saken om det. Det var liksom, forte seg tilbake og publisere. Det altså, var mantra. Hvis man har vært på Playboy Mansion og det ikke står i VG, har det egentlig skjedd da? Ikke sant? Men PlayStation 2 var jo en ordentlig kul maskin å sitte og bruke dritmange timer på og lulle. Altså det å lulle rundt i Liberty City og lage sitt eget spill, og det var jo ikke historien. Historien i GTA 3 er jo null verdt, spesielt sammenlignet med de spillene som kom etter. Det var jo ikke mekanismen eller noen ting, men det var den muligheten du hadde i 3D til å kunne gå og gjøre akkurat det du ville, som virkelig åpnet dørene for den spillsjangeren, men også den kritikken som kom, tror jeg. Det var noen det er litt sånn mellomspill, fordi det er ikke så mye verdt å spille der i dag, og du har også det at helten er vel en sånn silent protagonist, ikke sant? Det var først i Vice City, han fikk en stemme, da var det jo Ray Liotta, hvis jeg husker rett, som de tenkte, vi må ha en helt som prater og har en personlighet, og det har jo vært kjernen i GTA-spillene siden, så GTA 3 er på en måte, det er en sånn stepping stone til hva det skulle bli. Ja, ja han heter jo Claude. Han ble skutt av kjæresten under et bankran i åpningsscenen, og så jobber han seg da opp i den kriminelle underverdenen i Liberty City. Vi har jo snakket mye om Vice City, men det kom jo et spill et år etter det igjen også, som heter San Andreas. Og innen da så var jo dette her et globalt kjempefenomen. Hvorfor ble det så stort fenomen? Altså, den reisen Rockstar hadde fra GTA 3 til San Andreas, på de få årene der, det er helt sjukt. Det er, altså, hvor stort San Andreas var, i ikke minst altså, map-størrelse, men kulturell impact. Med, altså, GTA 3 hadde jo egenkomponert musikk. Du hørte på radiokanalene. All egentlig kulturell kontekst og det som GTA-serien blir hyllet for i dag, skjedde jo når du satt i bilen og kjørte bil i GTA 3. Det var ikke noe bakgrunnsmusikk når du løper rundt på gata, det var du satte deg inn. Og i GTA 3 så var jo det egenkomponert musikk, det var ikke noe lisensierte greier. Men så kom Vice City og åpnet den der lille baggen med kulturelle referanser, og så kom San Andreas og dro det virkelig fullt ut. Og da tror jeg du så den der, man snakker om sånn kulturell masterpiece-snakk, at det virkelig ble svært da, for mange. Vice City var superviktig musikalsk steg, fordi det foregikk på 80-tallet. Ja. Og jeg har jo den der Vice City CD-boksen som jeg vant på lanseringsfesten i København i sin tid. Så jeg vet ikke om vi skal innom den lanseringsfesten. Du kan godt si litt om den. Du er blant venner, Jon Katten. Var du der også? Nei, jeg var ikke der. Fordi de inviterte jo... Det er en Kjell var der. Kjell som... Tiltkjell. Da skjønte jo KM Media at dette er en gullgruve, ikke sant? GTA 3 var megastort, og da var jo fortsatt vi som jobbet i spillbutikk, vi var jo konga, fordi vi var vi som pushet spill, og vi som eksponerte spill, og vi som hadde kontakt med kunder, så de arrangerte, det skulle være en stor nordisk lanseringsfest i København, så de inviterte alle oss i Oslo-butikkene og omegn, butikksjefer, innkjøpssjefer og kule folk til å bli med på danske båten til København da. Det her var to dager før lansering, ta danske båten ned, så det var jo rett på danske båten. Vi betaler kort i barn, så begynner på drinklista på A, og så ser hvor langt ned man kom i alfabetet. Så hadde jeg kommet til København, da var vi alle veldig bakfulle, men det var jo rett på lanseringsfest på en eller annen Luguber bar, der det var konkurranse på scenen, du kunne vinne ting, du fikk utlevert kruttlappistoler, det var sånn GTA-tema, så vi skulle være gangsters på den barn. Og vi var jo 9 nordmenn rundt et bord, som bare, gratis shots, bare få. Hele bordet var fullt av shots til slutt, og der danske servitrisa, I drikker som noen svin! Så hun ble litt sur i løpet av kvelden, men det var jo bare å drikke opp, feste, vinne soundtrack, alt mulig, og så dra på danske båten igjen, så skulle vi hjem. Og så var det rett fra danske båten på morgenen
mega bakfull, rett opp til butikken, åpne og begynne å selge Vice City, for det var lanseringsdagen. Men snakker vi da Spider-Man, eller er det fortsatt Akersmik? Ja, det, Kjell var jo på Spider-Man, jeg var på Akersmik, ja, så vi dro jo sammen fra danske båten, og sånn, yes, takk for to fine dager. Og så var det kø av kunder utenfor, og ventet på Vice City, og vi kom med tidenes hangover, og bare, vær så god. Men jeg husker min barndomskompis Nils, som også jobbet på Akersmik, han var jo ikke opptatt av spill, han jobbet i musikkavdelingen, og han synes jo soundtracket var fett. Altså det... Det var jo West Coast, altså ja. det var, fordi Hauser-brødrene har jo, han ene, Hauser-brødrene er de to som startet DMA Design, og Rockstar North var sjefa der, og han ene der har jo bakgrunnen fra Sony Music. Så han hadde jo, de hadde jo sans for musikk, og de hadde kontaktene. Så når de skulle sette sammen soundtrack, og det har det jo vært både i GTA 3, Vice City, 4-eren, 5-eren, så de vet hva de skal ha. De vet hva som er soundtracket til dette spillet. Så Vice City var jo, det er jo tidenes 80-talls soundtrack innen ulike sjanger. Det er det beste innen hiphop. Det er det beste innen softrock. Altså, de kunne velge på øverste hylle. For det her var også før musikkselskapene begynte å skjønne at det er en enorm verdi i spill. Altså, det var ikke så dyrt å lisensiere musikk på denne tida. Det her var når Animal Alpha var på soundtracket til NHL. Du kunne få låter ganske billig, ganske bra, fete låter, uten alt for mulig, før Tono og alle skjønte at det er en enorm verdi, altså vi må få mer penger ut av dette. Men dette er et, synes jeg, et viktig poeng. Man snakker om suksessen til Rockstar og spillene deres generelt. Kanskje spesielt GTA, men også Red Dead Redemption og D'Angelo, som lager egen låt til Red Dead Redemption 2 og sånne ting. De er veldig flinke til å på en måte ta pulsen på en slags tidsånd, da. Kulturell tidsånd i både oppdrag de lager, ofte inspirert av andre store popkulturelle greier som folk har et forhold til, men også musikken og tonen og stemningen i spillene. Samtidig som de er verdensmestre ved assholes mot spilljournalister. Nå. Det, altså, ja, kanskje man kunne dra på tur de to dagene før launch, men jeg husker altså, min erfaring med den gjengen der, både utgiverne og distributørene, er denne tiggingen etter å få tak i en testdisk som man i hvert fall kunne få prøvd spillet før launch. Altså, de gjør det ikke lett for oss. Eller gjorde de i hvert fall ikke. De har jo tatt et veldig bevisst valg da, om å oppføre seg som rockestjerner. Hvis de var på E3, så var det jo bak en svær mur som de satt opp, som man bare aller nådigst fikk lov til å komme gjennom for å snakke med en PR-representant. Ikke med Rockstar engang. En eller annen PR-representant fra et annet selskap, fra Take-Two da. Aldri intervjuet noen. Jeg har prøvd mange ganger også å få tak i et intervju med de. Helt uaktuelt. Snakk med Dave Jones etter at han gikk ut derfra. Han lagde Crackdown, som er mye morsommere spill enn GTA. Men, Det er nesten ingen intervjuer med Hauser-brødrene. Det er Etty Edge, og det er nå i New York. Altså, noen store kulturmagasiner, men de... Fordi de har ikke så mye å tjene på det, ikke sant? Men hvorfor har de ikke det? Hvorfor har de ikke noe tjene på det? De er kyniske nok til å skjønne at vi har verdens største franchise. Så hvis jeg gir deg et intervju, Rune, så gir jeg deg noe. Jeg gir deg en verdi. Hva er min verdi? Ikke sant? Så, blir du stor nok, så tenker du sånn, ikke sant? Og jeg var på både GTA 5 og Red Dead Redemption 2, sånne her pre-release-greier, som er sånn utrolig, de er utrolig flinke til å få deg til å føle deg veldig eksklusiv. Fordi de har ikke noe sånn vanlig sånne release-events eller pre-release-events, så kommer du til et eller annet hotell, og så er det masse andre spilljournalister der, så blir man fraktet til et eller annet rom, der det er masse PC-er eller Playstation-er, og så sitter man med hver sin stasjon, så får man spille i 3 timer, så får man snakke med en eller annen dude. Mens med Rockstar, så var det sånn, med både GTA 5 og Red Dead Redemption 2, så var det sånn der, det var ingen andre der, det var bare meg på det hotellet, i en stor suite, der de kom inn og rigget opp en maskin på den skjermen, 2 stykk, og jeg satt alene med 2 fra Rockstar, og fikk lov å spille litt, en time GTA 5, og de forklarte underveis, og ditt og datt, og så gikk de igjen. Så det var en sånn der...
jeg var jo smart nok til å skjønne at det her er jo utspekulert, og er du en uerfaren 20 år gammel spilljournalist, så blir du jo fullstendig bergtatt av disse og blir behandlet sånn. Du blir behandlet som en rockestjerne selv, ikke sant? Men det, de hadde veldig, veldig gjennomtenkt og utspekulert PR-apparat som jobbet målrettet mot å bare velge ut de største og beste og der vi vil ha innflytelse. Ja, det er et godt poeng. Du nevnte at, at jeg av og til fikk avtaler som du ikke fikk. Og en av de var jo review-tid med GTA 4. Mm. Og det var en sånn ting som jeg bare takket ja til umiddelbart. Hvorfor skulle jeg takke nei til det? Mm. Men jeg angret jo da jeg kom fram, fordi da ble jeg installert på en suite på et hotell i Chelsea i London, hvor det var liksom streng beskjed om å ikke forlate det rommet en gang, ikke sant? Og det kom da en representant fra Take-Two inn med en konsol som han satt opp til TV-en og satt ved siden av meg hele tiden mens jeg spilte. Og da hadde jeg holdt på som spilljournalist i 10 år, og følte selv at jeg kan håndtere dette her, men den type super eksklusiv tilgang til noe som du vet alle leserne dine er supergira på å få, få da. Mm. Da blir man, kan bli i hvert fall ganske gira selv. Og det er en veldig, veldig kjip PR-strategi, synes jeg da. Mm. Hvor, sånn som du sier, der er det ganske lett å bli påvirket. Nå ga jeg også i tillegg da, GTA 4 Ternika 6 i VG. Men jeg vil jo si da... Kjøpt og betalt! Kjøpt og betalt! Jeg vil jo si da at når jeg ser tilbake også, så er det fortsatt mitt favoritt GTA-spill. Ja. Så jeg følte meg veldig sikker på det, men det Det var fordi av der Rockstar-duden satt og gikk av deg massasje hele tiden mens du spilte. Fora meg med druer og alkohol. Nei, det var ikke fullt så ille. Han satt stort sett på mobilen sin, men bare det å ha liksom, det å vite at du har en person der som sier, ja, sjekk ut det der borte, ikke sant? Det var ikke noe kul opplevelse også. Så jeg fikk den eneste anmeldelsen i Norge, Snorre, men det var med bismak også. Jeg hadde den på første dag. Jeg tror jeg var på vei ut til sånn distribusjonssenter for å finne den disken som han i KM Media mente var på vei til Norge. Altså det var så mye frustrasjon, men vi fikk den jo på lanseringsdag, og der hadde du avisen i Norge. Forsidehenvisning på både VG og Dagblad. Ja. Dobbeltside med anmeldelse inn i avisen. Ingen andre land i verden som tok imot de spillene på en sånn måte i pressen. Norge! Norge! Men det, jeg fikk jo altså, Halo og GTA, det var jo svære greier i avis. Mm. Og ja, vi burde fått tilgang. Litt før, synes jeg. For flashback nå til hvor eksklusivt er det Rockstar-tilgangen var. For jeg husker også Red Dead Redemption 2. Mm. Altså, jeg var på et preview-event. Det er jo ingenting. Det er jo bare en reklamesak du skriver. Men det å få review-kode, da drev jeg maila og snakket med Jens Vass, som da var PR-representanten i Danmark. Er det på vei? Er det på vei? Er det på vei? Og jeg skulle på hyttetur 3 dager før det kom, og han, yes, det er på vei, nå er det sendt. Og så kom det på kontoret, da jeg jobbet på spill.no, jeg var på hytta 3 timer under, kjørte ned til Oslo, for jeg hadde Xboxen med meg opp på hytta, og skulle hente posten, og så var det et eller annet Wii-spill som lå opp i den pakken. Fordi han på kontoret, ja, det er kommet en pakke til det. Og det kom jo selvfølgelig ikke før launch. Jens bare sa det, for jeg orker ikke det masse. Mm. Men de ga jo ikke ut spillene sine til journalister før launch, hvis du ikke var privilegiert. Nei. Nei, jeg har fått mindre og mindre sansen for den type spesialbehandling av spillanmeldere. Det er en skikkelig uting, altså. Og vi merker det spesielt nå, hvor du fortsatt har noen igjen, da, som liksom følger av varsomplakaten og prøver å være ekte journalister i dette her. Og så, vi får jo ingenting lenger. Veldig sjeldent i hvert fall. Så går det i stedet til kanskje da litt mindre kritiske streamere, youtuberer og den type ting. Og det synes jeg er litt ubehagelig. Det har ikke content marketing og sånt. Print. Ja, men de bruker jo ikke penger på nei, markedsføring heller, disse spillfolkene. Tror du jeg har prøvd å få spillutgivere på kundesiden? Ja, det vil jeg tro. Det er veldig lite. Men det er kanskje ikke print numbers som betyr noe lenger heller. Nei, det er nok ikke det også. Er det viewers? Mm. Det var jo en tid hvor, du skal sikkert over på noe annet, men VG hadde jo flest spilllesere
nesten i verden. Hvis man rangerte sin, vi skrev om det i avis, nasjonal avis. Det derfor vi kom inn på så mye. Jeg husker vi kom ut fra sånne spesial-events på E3, hvor Kotaku og Joystick og alle disse bloggerne sto. De hadde jo ikke noe tall å vise til på print. Mm. Så vi fikk jo sånne eksklusive ting foran de største, mest toneangivende bloggene. En liten periode før alt snudde. Og jeg slutta. Jeg kan også avsløre at vi i Level Up sliter med dette her en dag i dag, for nå er vi jo ikke journalister heller, vi er bare en YouTube-kanal, ikke sant? Ja. Vi er ikke print eller, eller noe sånt, så vi har litt problemer der. Har du snakket med VG, eller? Jeg skifter litt rann spor her. Hvis man skal løfte blikket litt da, og se på... Nå har vi snakket mye om hvorfor GTA 3 ble en suksess, men hva slags betydning kan vi si det spillet og Vice City San Andreas har hatt for spillmediet etterpå? Har du lyst til å begynne, Snorre? Ja, altså, alt på mange områder. Altså, du har jo subgenre, du har selvfølgelig, altså, lenge før GTA kom så var det masse... voldsdebatt rundt Mortal Kombat, og du har jo liksom Street Fighter. Alt har liksom gått sin gang i forskjellige sjangerløp. Final Fantasy er jo liksom Final Fantasy, og det var kjempesvært og flott, og har holdt seg mye lenger enn GTA 3, kanskje. Men det å åpne opp en verden på den måten der, og gi spilleren full frihet, det er jeg veldig glad for at Hauser-brødrene gadd å gjøre. Fordi det har gitt meg noen av de beste spillopplevelsene jeg har hatt i andre åpne verdener. Altså det er jo en, det er et før og etter GTA 3, på det med å kunne utforske i fortsatt mange som slenger rundt seg med åpen verden, hvor det ikke betyr så mye, men der var det faktisk en greie. Mm. Det er også noe med tematikken og tidsperioden, og det at det er såpass nært vår egen virkelighet, det de beskriver. Det er en parodi av vår egen verden, men la oss inn, altså hvis vi ser litt nøyere på det, det er tatt med spill med drager og magi, eller sci-fi og romskip og alt sånt, det flyr over hodet på veldig mange, men akkurat GTA, det kan alle relatere til. Altså, du kan vise GTA 6-traileren til hvem som helst, og de henger med. Det er twerking, det er sosiale medier, det er Trump, det er, altså det er hekta på ting som alle har et forhold til. Det er ikke nerdy på samme måte som nå, veldig mye. Nå er det ikke Jack Thompson som anmelder Rockstar. Det er liksom, det er han fyren med de der ansiktstatoveringene som anmelder Rockstar. Ja, ja, ja. Fordi han mener at han er blitt rip-off i GTA 6. Ja. Demon med han liksom. Ja. Ja. Nei, men det er noe der med at GTA 3... gjenskapte vår verden i spillform, som alle kunne relatere til. For jeg husker, jeg jobbet jo i Faro-journalen etter Vice City, altså når San Andreas kom, sammen med Asbjørn Slettemark, som nå er film- og tv-serieanmelder i Aftenposten. Men han har jo aldri spilt spill. Men når San Andreas kom, og folk drev å snakke om soundtracket og det greia, nå må jeg begynne å spille spill. Altså, dette er noe jeg kan relatere til, ikke sant? Og det er jo det GTA-spillene gjorde, at det er vår verden. Vi gir deg et spill som lar deg gå amok, gjøre hva du vil i en verden du kan relatere til. Du trenger ikke å lese en masse lore som du finner i bøker, som i Skyrim, for å skjønne hva er forholdet mellom den rasen og krig som foregikk for 200 år siden. Du er i California nå, i dag. Mm. Lek. Og du kan kjøre en skurtresker opp et fjell, og så kan du hangle deg ut etterpå, så det er jo ja, litt fantastisk. Litt sånn action-spillenes FIFA, liksom, en sånn type spill som hvem som helst kan sette seg ned med og kose seg med. De trenger ikke å kalle seg selv en gamer engang. Action-spillenes FIFA, den synes jeg du skal trademark. Det tror jeg ikke Rockstar hadde vært enig i, for å si det sånn. Men et interessant moment med disse spillene, synes jeg er historien som fortelles, og måten den fortelles på. Vi snakket jo litt om det tidligere, men disse spillene føler jeg på en måte har vært ganske flinke til å speile nåtiden. Er det ikke litt innhold i kanskje spesielt GTA 5, men også GTA 3 og starten på dette her, som ikke hadde klinget like bra hvis det kom ut i dag?
av type holdninger til andre legninger og kvinnelige rollefigurer og sånne ting? Det tror jeg utviklerne hadde gitt det glatt i. Altså, de bryr seg jo ikke om hva som er riktig eller ikke. Det har vært litt av greia deres, da. De er på tidsånden, og så er de alltid litt sånn forbi det som er greit innimellom, men... Men har det ikke liksom preg av å være en gutteklubb, dette her? Jo. Som altså, GTA, sitter og... GTA er jo laget liksom... Det er jo dorm-humor. Altså, det er ikke bra humor. Det er, altså, det som formidles på radiokanalen er liksom helt topp når du sitter der, men når du får litt avstand til det, så er det jo ikke... Det er ikke fantastisk høy kvalitet på nødvendigvis de kulturreferansene, men det er totalen. Det er den friheten du har oppi alt dette, og rammeverket som gjør det bra. Men det du sier nå er... Fordi det altså radioen i GTA 5 og GTA 4 var helt fantastisk der og da, men når jeg spiller GTA 5 i dag og hører på radioen, og spesielt de her debattene de har og innringere og reklamer, så klarer jeg ikke å skille det fra det som er realiteten i dag. Fordi, ikke sant, de harselerer med sånne her ekstreme republikanere og våpenhordere og konspirasjonsteorier og så. Det er jo det jeg leser på Twitter hver jævla dag. Altså, det er virkelighet. GTA 5 parodien er jo dagens virkelighet. Ja, de har alltid vært flinke. Dette er jo 10 år siden. Ja, og det jeg tror jeg er største utfordring ved GTA 6. Hvordan skal du parodiere dagens USA? Altså, hva skal du gjøre for å... Det er jo... USA i dag er jo en parodi på seg selv. Men det gikk et skille fra sant, GTA 3, Vice City, San Andreas. Det ble mer og mer når det kom til 4-eren, 5-eren. Det ble mye mer seriøst. Altså, handlingen ble mye, mye mer seriøs også. De der missionene, du har fortsatt muligheten til å kjøre en bil, ikke sant, inn i et helikopter. Men... De missionene var jo tidligere veldig mye mer sånn gale, Mathias. Ja. Det var Rampage. Drept så mange du kan og sånn. Det ble mer seriøst, og så ble... Har de noe på hjertet også? GTA 4 handler jo om den amerikanske drømmen. Altså døden over den amerikanske drømmen. Du er en immigrant fra Østeuropa. Niko Bellic, som ikke kan lykkes. Ikke sant? Alle oddsene stekker mot deg hele tiden. GTA 5 handler om 3 menn som ikke passer inn i dagens samfunn, som ikke klarer å finne sin rolle. Så det er... Det er den moderne mannskrisa, rett og slett. Jeg tror også Hauser-brødrene sin mannskrise, de er blitt gamle, de har holdt på med det her i mange år, de projiserte seg selv i det spillet. Men er ikke en av hovedrollene i sekseren som kommer nå, dame? Jo. For første gang? Det er første gang, er ikke det? Og det er jo han Hauser-broren som har vært story, og han lead storywriteren har jo begge gitt seg. Så jeg tror nytt blod har kommet til. Jeg tror det kan lykkes veldig bra. Men det er en eller annen relevans i historien de fortalte. For etter hvert ble de mer og mer opptatt av å fortelle relevante historier i en gal, gal versjon av vår verden. Ja. Og nå er vår verden ganske gal, så de kan ta den verden inn og kanskje fortelle... Kanskje blir det en mer oppbyggelig historie for første gang i GTA-historien. Eller ikke. Men dette med å speile samtiden, og da også samtidig kanskje også speile mannsrollen i det moderne samfunn, som jeg virkelig føler det var en utvikling der, med Niko Bellic, med Red Dead Redemption 2, som på en måte tok både mannsrollen, men også kvinnerollen litt mer på alvor, og gikk litt dypere og ble på en måte mer relevant da, for voksne spillere. Jeg føler at GTA-serien og de tingene som Rockstar har gjort i nyere tid faktisk er mer voksent, mens kanskje GTA 3, San Andreas, Vice City appellerte jo veldig til 10-åringer og 11-åringer og sånne ting, så blir det mer og mer ekte voksne spill på en måte. Kanskje. Og du skal jo gidde å investere alle timene i det, så jeg... vil jo anta, det er jo litt sånn, jeg har tenkt litt på det nå som jeg har en sønn på 11, og GTA 6 kommer, sånn, når er det greit, og så videre, men sikkert ikke på noen år enda, men plutselig så har du en generasjon med fedre og mødre som har vokst opp med spill, og som må finne det som du ikke bare har lyst til å spille, men også tid til å spille, og for meg så er det altså, det er så mye spill nå som jeg ikke har tid til, men GTA 6, det er et eller annet der, som gjør at jeg vet at jeg må investere i den nye PlayStation 5 Pro,
og jeg må finne en eller annen unnskyldning på jobb. Fordi jeg skal spille veldig mange timer med det spillet når det kommer, og det har jeg ikke gjort med mange andre spill, så det er noe I det, det en relevans. Nå har jo hver eneste GTA-lansering etter den her bølgen med GTA 3-spill blitt sett fram mot med sånn der feberaktig interesse. Folk tar jo, som jeg nevnte, fri fra jobben, setter av en uke, de skal bare spille dette spillet hele tiden. Kommer det til å bli like insane på GTA 6, Jon Cato? Ja, det tror jeg. Vi jo I en periode nå I spillbransjen der AAA-spill tar kjempelang tid. Altså fra GTA 6 til GTA 7 kommer det helt sikkert å gå 10 pluss år. Så for oss gamle gubber så kanskje siste GTA GTA-spillet jeg får spilt. Snorre har kanskje to GTA-spill. Ja, kanskje. Kanskje. Nei, men det jeg tror absolutt det, ja. Hvor mye gleder du deg til å spille GTA 6? På en skala fra 1 til 6? Ja. 6? Ja. Nei, jeg gleder meg veldig mye. Jeg vet at dette er noe for meg. Det ikke alle spill som det lenger, men jeg tror det kommer til å være et spill for veldig mange. Men det noe med nivået på det de lager, for nå har jo jeg har tatt den der ultimate spilljournalist, reist med å være spilljournalist, redaktør, og så lagt spill. 5 år var jeg med I spillstudio, så jeg var på innsida, på baksida av alt. Alt det som vi drømte om når vi var spilljournalister, det å plutselig være spillskaper, så får du tilgang til alt. Plutselig så sitter folk og prater om spillet som de akkurat har begynt på, som de ikke kan prate med pressen om 2 år, men siden vi er begge spillskapere, så kan jeg fint fortelle deg om det vi prøver å få til. Fordi jeg kommer ikke til å putte det på forsida på VG. Men jeg har vært på den siden også, ikke sant, og skjønner det så sinnssykt mye arbeid som ligger bak det som ligger I GTA 6. Det det samme argumentet som Baldur's Gate 3 fikk I fjor, at det ingen andre som har råd og tid til å lage noe så detaljert og komplekst og omfattende. Så vi kan ikke forvente 2, 3, 4 sånne spill I året. Vi kan forvente sånne spill annethvert år, kanskje fremover, fordi teknologien så stor, det så mye som skal til for å realisere ting på det detaljnivået. At det blir det siste spillet på en stund som kommer til å heve lista såpass mye. Det det jeg tror om GTA 6. Så vi må bare nyte det når det kommer. GTA 5 tidenes nest mest solgte spill. Det har vel kanskje rundt 200 millioner solgte eksemplarer. Mye på grunn av GTA Online selvfølgelig. Du tror vi havner der med 6-eren også? De kjører jo på med den vanlige strategien sin. Gi det ut på PlayStation 5 og Xbox One først, og så PC året etter, og så PlayStation 6 og neste. Altså, de klarer jo å holde liv I det, og folk må ha det hele tiden. Hvis du ser på Steam-listene, så ligger jo GTA 5 høyt. Fortsatt. Ja. Og med det så tenker jeg at vi runder av denne første pilotepisoden av GitGub. Vi jo spente på om vi skal fortsette. Hva tror dere? Blir det mer av dette her? Ja, folket får komme med sin dom. Det for mye gubbe-podcast da, eller vil de ha mer av 2 gamle menn og en på 40 fortsatt? vi gubber på. Ja, vi får prøve på det. Ja. Tusen takk til alle dere som kom her på Tilt for å se på også. Vi håper vi tilbake igjen snart. Men jeg har forberedt en quiz da, for å se om du har fulgt med siden du ga deg. Må advare om at den ganske... Nå skal jeg prøve å sette deg fast. Du min gamle arch nemesis, ikke sant? Skal jeg prøve å vise at... ja.
Så du har lov til å spørre en venn. Du har lov til å spørre Jon Gato, for eksempel. Ja. Spør en venn. Ja, spør en venn. Men håper at ikke spørsmålene for vanskelig for deg nå, Snorre. Vi får se. Ja. Vi tar første spørsmål. Activision Blizzard, som en stor spillutgiver, ble nylig kjøpt opp av et stort selskap. Dette selskapet lager også operativsystemer til PC. Hvilket selskap? Hvis du går inn på pressesidene til nevnte selskap, så vil du se at det står en person oppført som kommunikasjonsansvarlig. Oi! Og det meg. Det deg? What? Så jeg har nå Teams-tilgang til alle som sitter i nevnte underselskap. Fantastisk. Og det ganske gøy. Du har fortsatt ikke sagt hvilket selskap det så... Microsoft. Ja, ok, greit. Det var imponerende, Snorre. Vi tar neste spørsmål. PS3 solgte ikke like godt som PS2. Nei. Men etter PS3 kom en ny konsol fra samme produsent som gjorde det skikkelig bra. Hvilken konsolprodusent, og hva het oppfølgeren til PS3?